Hei, jeg heter Emilie Guttormsen, og jeg er psykolog hos Online-psykologene. De fleste mennesker bærer på noen aspekter ved sin historie som kan kjennes sårbart. Og de fleste av oss møter utfordringer i løpet av livet som kan kjennes vanskelig å håndtere. Og i slike tilfeller kan det være godt å snakke med en profesjonell for å få hjelp til å sortere og bearbeide det du står i. I terapi vil du og jeg i første omgang identifisere hva du ønsker å fokusere på. Her og nå, hendelser tilbake i tid, eller begge deler. Og dette kan også forandre seg underveis terapien, og det er det du som styrer. Ulike tema kan kreve ulik terapeutisk fokus, og i visse tilfeller er det nyttig å utforske konkrete verktøy som kan hjelpe deg å møte utfordringene i hverdagen på en best mulig måte. I andre tilfeller er det nyttig å se tilbake i tid, og utforske hva du har med deg i bagasjen, hvordan det påvirker deg her og nå. Et typisk tema her er hvordan du forholder deg til ulike følelser, hvordan det kan hjelpe deg eller stå i veien for deg, i dine relasjoner og i situasjoner du møter. I relasjon til dette kan vi arbeide med selvivaretagelse og selvfølelse, grensesetting og følelsesregulering, for å nevne noen. Hvis du er usikker på om ditt tema egner seg for terapi, så kan jeg og du utforske det i en første time, men svaret vil som regel alltid være at alt kan tas opp. Du er velkommen til å booke en time, så ser jeg frem til å møte deg.